Faen, så stygg du er. Let's go! Aha. Bale machle man trnada. Ja. Klem. Lille luring. Jule kus. Kus, kus, kus. Bli med meg bak, du. En, to, tre, fire. Ikke fem. Du er feit. Hva faen? Nei! Hvorfor grater du ikke da? Tror du det er jævlig tøff, eller? Dere kan være her. Du, du, du og du. Ha det! Takk for i natt, Frodo. Takk. Er du homo? Ja, jeg er homo, ja. Hva? Hvorfor? Hvorfor sa du ikke at du er homo? Ta denne boken her. Det er Ole Brumm. Gi meg klem! Du, den tusjen stikker meg i låret. Mamma! Kom, min kjære! Jeg elsker deg.